15 år gamle Emma Ellingsen er klar med en ny sesong med Født til feil kropp på TV 2, og siden sist gang vi så henne i sesong 1, så har hun fått over 100 000 følgere på internett. Skjær! Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video! Woohoo! På YouTube så legger jeg ut for det meste sånn hverdagsvideoer, challenger, Q&As. Hva er liksom den videoen du har lagt ut der som er mest sett? Det er en Q&A hvor jeg forteller om at jeg er født til feil kropp, og hvor jeg svarer på spørsmål som seerne har lurt på. Har du tenkt å operere når du blir gammel nok? Ja! Så på Instagram så legger jeg bare ut sånn selfies for det meste. Ja. Jeg vet ikke hvilket som liksom er mest like, men det er en av selfiene. Hva er det seerne har lurt på mest? Hvorfor jeg ser ut som en jente, og eller liksom, de tror egentlig ikke helt på meg da, at jeg har vært gutt, eller at jeg ble født gutt. Også bare litt sånn hvordan jeg ikke har mørk stemme og litt sånn. Da var håret ferdig! Hva er det du gjør, Emma, for å være den jenta du er? Akkurat nå så går jeg på pubertetsutsettende, som er en sprøyte som jeg tar en gang i måneden, cirka. Den bare stopper alle sånn mannlige pubertetsgreier. Og etter hvert så blir det full pakke? Ja, da begynner jeg på hormoner, og da får jeg litt tofter og litt pupper og litt sånn. Så kult! Ja, det er jeg gleder til. Hva får vi se i sesong 2 av Født til feil kropp? Det blir vel egentlig bare sånn hvordan det går med alle sammen, og hvordan, hva som er nytt, hva vi har gjort siden sist. Jeg lurer på, har du kjærester? Nei. Har du hatt kjærester? Ja. Hvor mange da? 3 eller noe, jeg vet ikke. Jeg har en liten følelse på at du kanskje kommer til å bli en gedigen internettkjendis etter hvert. Går vi for det, eller? Ja, det gjør vi. Hva er målet? Målet er vel egentlig bare å kunne leve av YouTube og sosiale medier. Det var Emma fra Født i feil kropp. Nydelig da, jente. Hun er så nydelig. Så fin. Så behagelig, så moden og så vakker. Jeg vet det, helt ellevilt. Jeg elsker hun, for et forbilde hun er for så mange mennesker der ute også. For hva tenker du, Linni, om at nå liksom Emma er en av de største forbildene, altså tenåringsforbildene på internett der ute? Det er jo veldig kult det. Jeg tenker det er helt fantastisk. Ja. Og sønnen min, Dennis, har jo akkurat lært om hvordan det er å kanskje bli født i feil kropp på skolen. Å, så kult. Så han kommer hjem og bare, ja, mamma, er det sånn at man kanskje blir født i feil kropp? Og jeg bare, ja gutten min, du må bare si fra hvis du føler noe. Han bare, nei, jeg er gutt. Jeg bare, ok, da har vi fått datter. Men nei, du hadde lyst på datter. Så klart for det liksom. Mamma, get you back. Ah, det hadde gjort seg om du hadde hatt en liten jentebaby. Ja, men jeg er veldig glad med guttebassen din da. Men jeg er veldig opptatt av at han skal være ærlig, og at jeg skal liksom, I get you back. Det er bra. Emma sa jo til meg at du hadde lyst til å satse på en karriere på internett og TV og sånn. Hadde lyst på eget talkshow. Hvor stor stjerne tror du Emma kan bli, Linni? Hun er jo allerede en stjerne, hun må ikke glemme det. Nei, sant. Så bare fortsette den veien hun er på. Alle mulighetene ligger der ute for deg, venn. Helt enig med deg, Linni. Heia Emma, heia Født i feil kropp. Og bare fortsette å vokse, så gleder jeg meg til at du blir gigasvær kjendis. Ja, kanskje vi får komme på talkshowet. Kanskje vi får komme på talkshowet, det hadde vært stas. Herregud.